Kristin Songe Møller, tredjeplass. Og, men det som litt spesielt med den tredjeplassen at du har faktisk hatt med deg en tilskuer. Ja, kjempefint. Han tok litt bilder og sendte det til dere, så vidt jeg så. Men du har faktisk seilt alene. Ja. Første legg så ned til Arendal, så så jeg han egentlig ikke. Han var inne, han var som en vaskeball inne i vaskemaskinen. Stakkar. Han stakkaren, det da faren din. Ja. Nei, det var veldig snilt at han ville stille opp sånn, på den måten. Dette gjør du fordi du faktisk satser for å seile alene. Men du får ikke lov til å seile den regattaen alene. Ja, jeg trenger treningen. Det som altså, det er to ting. Det ene er båthandling, og det andre er å ta alle avgjørelser alene. Og det, når det er noen andre i båten, så er det liksom litt lett å støtte seg til dem. Men å ta det alene, altså, nå setter jeg spinnakeren, nå tar jeg den ned. Da tar jeg det veivalget, og så videre, og så videre. Det er ofte litt tøft å ta alene. Når det er noen bord, i hvert fall. Har det vært noen skumle situasjoner, eller? Nei. Jeg tok ned spinnakeren da jeg skjønte at nå jeg holder ikke så veldig mye lenger. Jeg hadde logget nesten 17 knop med spinnakeren, og det var bare helt slutt. Men kan du fortelle litt om, nå har du jo prøvd båten i Litvin, hvordan er det å seile denne type båt? Overraskende bra. Jeg synes den går bedre på kryss enn jeg hadde trodd. Jeg får ikke helt til enda, men det kommer seg. Og på lensen, når man planer, det er bare helt sykt. Kan anbefales. Gratulerer med tredjeplassen. Takk. Det er litt overraskende, men på en annen side så følte jeg at innimellom så klarte jeg å få litt fart på skuta.